å råde bot på den manglende trafikkultur blant syklister, har det vært nødvendig å drive iherdig opplysningsarbeide, kombinert med effektiv trafikkontroll. Især blant skoleungdom og mindreårige syklister er trafikkopplæringen en tvingende nødvendighet og av stor samfunnsmessig betydning. Av den grunn har politikammeret tatt initiativet til en propagandauke for sykkelkultur i Stor-Oslo. Ifølge den statistikk som Oslo Trafikkpoliti har sendt ut nylig, er det i de første 8 måneder av 1941 skjedd i alt 264 sykkeluhell i Oslo. Det vil si uhell som er meldt til politiet og behandlet som saker. Det er en lang rekke uhell som overhodet ikke meldes, så tallet er i virkeligheten langt større. Ved de anmeldte uhell er i alt 162 syklister skadet, 2 drept. De vitner om uforsiktighet og burde kunne reduseres atskillig. Det er altså det sykkeluka nå skal lære oss. Sykkelen regnes som kjøretøy i trafikkreglens forstand, og det bør nå alle syklister merke seg. Herav følger at trafikkreglenes bestemmelser om kjøring gjelder like meget syklistene som bilførerne. Videre bør syklistene merke seg at de, som andre veifarende, skal opptre hensynsfullt og utvise varsomhet, så det ikke oppstår fare eller volder skade eller ulempe for andre. 87 000 brosjyrer ble utdelt, og overalt i byen ble det satt plakater. Her ser vi en synder bli tatt. Trafikkpolitiets høyttalerbiler og plakatbiler var i virksomhet i Oslo og Aker. På nær sagt alle de steder hvor man med fordel kunne gjøre stans, og innprente publikum hvorledes de skal opptre i trafikken, ble det gjort. Det var fart og humør over arrangementet som lot det falle godt i publikums smak. I anledning av 700-årsdagen for Snorre Sturlasons død er det i Oslo blitt avsløret en bautasten. Professor Gudmund Schnittler tegnet et instruktivt bilde av den store sagaskriver og fremhevet hans store betydning for vårt folk ned gjennom århundrene. Den høytidelige avdukingen av bautastenen ble foretatt av minister Dr. Lunde. Han sa blant annet: «Denne stenen, til minne om Snorre, er reist norske folket, for å minne oss om hvor vårt norske åndsliv og vår norske kultur hører hjemme. For å minne oss om for hvilke mål og idealer nordmannen skal kjempe for og yte sitt beste. På vegne av Oslo kommune mottok professor Klaus Hansen minnesmerke, i det han rettet en takk til alle dem som hadde vært med på å reise det. Nasjonalgalleriet har åpnet en Snorre-utstilling. De berømte illustrasjoner er blitt en del av selve sagaen, og vi kan ikke tenke oss kongesagaene uten samtidig å tenke på de vidunderlige illustrasjoner. Deichmanske bibliotek har arrangert en interessant liten utstilling av eldre Snorre-utgaver i bibliotekets eie. Den eldste er trykt i København i 1594. Under riset så det skulle bli en betydelig antall tønner. Skolebarna har vært i travel virksomhet. De arbeider med liv og lyst, og de mange flittige hender er ikke sene om å fylle sekkene. Men også andre setter spesiell pris på denne avveksling eller avspenning. Potetriset må man i år også ta vare på. Det er vel skikket som grisefôr. De kommunale potetfelter i Oslo og omegn utgjør mellom 600 og 700 mål. Sløyd- og tegnelæreskolen på Notodden skal utdanne lærere for tegne- og sløydundervisning i folkeskolen, ungdomsskolen og de høyere skoler. Det er ca. 50 elever ved skolen som er delt i 2 klasser, tegnelinjen og sløydlinjen. Skolen er 1-årig. Fra sløyden. Elevene begynner med å lage små barnearbeider for på den måten å sette seg inn i barnas tankegang og nivå. Her lages brett, skrin, små skap og annet. Elevene tegner alltid sitt arbeide før de begynner å lage det. Alt skal være fri fantasi. Ute i det fri tegner elevene planter, trær og blomster.
Skolen har et rikholdig bibliotek som elevene flittig benytter. Også metallsløyd hører til skolens fag. Dette arbeidet foregår i jern, messing, blekk og tinn. Her lages enkle bruksting, og alt er egne komposisjoner. De har utmerket verktøy her, til og med elektrisk dreiemaskin. Elevene får etter en stunds forløp lov til å praktisere som lærere for småklassene på skolen.